Hun går på norskkurs. Hun går på norskkurs. Jeg liker å lære norsk også. Jeg liker å lære norsk også. Jeg kan klare norskprøven. Jeg kan klare norskprøven. Hver setning gjør meg sterkere. Hver setning gjør meg sterkere. Jeg blir tryggere når jeg snakker norsk. Jeg blir tryggere når jeg snakker norsk. Jeg kan forstå mer i dag enn i går. Jeg kan forstå mer i dag enn i går. Jeg lærer norsk for å få et bedre liv. Jeg lærer norsk for å få et bedre liv. Jeg blir glad når jeg forstår nye ord. Jeg blir glad når jeg forstår nye ord. Jeg liker å lage mat hjemme. Jeg liker å lage mat hjemme. Hun går ofte på biblioteket. Hun går ofte på biblioteket. Vi trener på treningssenter hver uke. Vi trener på treningssenter hver uke. Jeg prøver å lese mer norsk. Jeg prøver å lese mer norsk. Jeg gir aldri opp. Jeg gir aldri opp. Vi planlegger en tur til fjellet. Vi planlegger en tur til fjellet. Hun lager middag til hele familien. Hun lager middag til hele familien. Jeg har tid til å lære norsk. Jeg har tid til å lære norsk. Jeg kan forstå mer i dag enn i går. Jeg kan forstå mer i dag enn i går. Han bor alene i en leilighet. Han bor alene i en leilighet. Jeg skriver en e-post til sjefen. Jeg skriver en e-post til sjefen. Vi reiser til Sverige i helgen. Vi reiser til Sverige i helgen. Hun besøker foreldrene sine hver søndag. Hun besøker foreldrene sine hver søndag. Jeg tar buss til jobben hver dag. Jeg tar buss til jobben hver dag. Han spiser alltid frokost på kafeen. Han spiser alltid frokost på kafeen. Vi handler mat på butikken etter jobb. Vi handler mat på butikken etter jobb. Jeg ser på nyheter hver kveld. Jeg ser på nyheter hver kveld. Hun liker å gå tur i parken. Hun liker å gå tur i parken. Vi snakker norsk hjemme med barna. Vi snakker norsk hjemme med barna. Han leser ofte bøker om historie. Han leser ofte bøker om historie. Jeg liker å høre på musikk. Jeg liker å høre på musikk. Vi spiller fotball på lørdager. Vi spiller fotball på lørdager. Hun drikker kaffe med venner på kafé. Hun drikker kaffe med venner på kafé. Jeg må rydde huset i dag. Jeg må rydde huset i dag. Han vasker klær hver søndag kveld.
Han vasker klær hver søndag kveld. Vi maler veggene på kjøkkenet. Vi maler veggene på kjøkkenet. Jeg må betale regningene i morgen. Jeg må betale regningene i morgen. Hun henter barna i barnehagen. Hun henter barna i barnehagen. Vi besøker besteforeldrene i helgene. Vi besøker besteforeldrene i helgene. Jeg vil søke jobb neste uke. Jeg vil søke jobb neste uke. Han får hjelp fra Nav med arbeid. Han får hjelp fra Nav med arbeid. Vi må snakke med legen i dag. Vi må snakke med legen i dag. Jeg går en tur hver ettermiddag. Jeg går en tur hver ettermiddag. Han ser på TV etter jobb. Han ser på TV etter jobb. Vi lager mat sammen med barna. Vi lager mat sammen med barna. Jeg liker å snakke norsk hver dag. Jeg liker å snakke norsk hver dag. Hun øver på å skrive lange setninger. Hun øver på å skrive lange setninger. Vi forstår mer og mer norsk nå. Vi forstår mer og mer norsk nå. Jeg prøver å bruke nye ord. Jeg prøver å bruke nye ord. Han lærer å skrive bedre norsk. Han lærer å skrive bedre norsk. Vi ser på film hjemme i stua. Vi ser på film hjemme i stua. Jeg liker å diskutere forskjellige temaer. Jeg liker å diskutere forskjellige temaer. Hun forklarer oppgavene til barna. Hun forklarer oppgavene til barna. Vi besøker venner som bor i Oslo. Vi besøker venner som bor i Oslo. Jeg snakker med læreren på skolen. Jeg snakker med læreren på skolen. Han forklarer meg hvordan jeg skal gjøre det. Han forklarer meg hvordan jeg skal gjøre det. Vi reiser på ferie til sommeren. Vi reiser på ferie til sommeren. Jeg leser en bok som er spennende. Jeg leser en bok som er spennende. Hun jobber med et viktig prosjekt. Hun jobber med et viktig prosjekt. Vi lærer nye ting hver uke. Vi lærer nye ting hver uke. Jeg liker å lage nye oppskrifter. Jeg liker å lage nye oppskrifter. Han trener fotball sammen med vennene sine. Han trener fotball sammen med vennene sine. Vi reiser til fjellet når vi har ferie. Vi reiser til fjellet når vi har ferie. Hun baker kake til bursdagen sin. Hun baker kake til bursdagen sin. Jeg må skrive en tekst til skolen. Jeg må skrive en tekst til skolen. Han leser avisen for å følge med. Han leser avisen for å følge med. Vi kjøper klær på salg i butikken.
Vi kjøper klær på salg i butikken. Hun lærer barna å lese og skrive. Hun lærer barna å lese og skrive. Jeg må forklare oppgaven for læreren. Jeg må forklare oppgaven for læreren. Han besøker legen fordi han er syk. Han besøker legen fordi han er syk. Vi venter på toget som er forsinket. Vi venter på toget som er forsinket. Hun skal levere en oppgave i morgen. Hun skal levere en oppgave i morgen. Jeg må sende en melding til sjefen. Jeg må sende en melding til sjefen. Han skriver søknad for å få ny jobb. Han skriver søknad for å få ny jobb. Vi besøker naboen for å drikke kaffe. Vi besøker naboen for å drikke kaffe. Hun må betale regninger på banken. Hun må betale regninger på banken. Jeg snakker norsk selv om jeg gjør feil. Jeg snakker norsk selv om jeg gjør feil. Han øver på å lese vanskelige tekster. Han øver på å lese vanskelige tekster. Vi hører på musikk når vi lager mat. Vi hører på musikk når vi lager mat. Hun går på kurs for å lære mer norsk. Hun går på kurs for å lære mer norsk. Jeg liker å reise til nye land. Jeg liker å reise til nye land. Han tar på seg varme klær om vinteren. Han tar på seg varme klær om vinteren. Vi gleder oss til å feire jul. Vi gleder oss til å feire jul. Hun vasker huset før gjestene kommer. Hun vasker huset før gjestene kommer. Jeg liker å skrive dagbok på norsk. Jeg liker å skrive dagbok på norsk. Vi må huske å ta med paraply. Vi må huske å ta med paraply. Hun kjøper grønnsaker på markedet. Hun kjøper grønnsaker på markedet. Jeg tar med matpakke på jobb hver dag. Jeg tar med matpakke på jobb hver dag. Han liker å dra på kino med venner. Han liker å dra på kino med venner. Vi går på tur i skogen i helgene. Vi går på tur i skogen i helgene. Hun venter på posten med en pakke. Hun venter på posten med en pakke. Jeg besøker en venn som bor i byen. Jeg besøker en venn som bor i byen. Han prøver å forklare hvordan det fungerer. Han prøver å forklare hvordan det fungerer. Vi planlegger en fest hjemme hos oss. Vi planlegger en fest hjemme hos oss. Hun lager middag fordi familien er sulten. Hun lager middag fordi familien er sulten. Jeg tar ansvar for oppgavene på jobben. Jeg tar ansvar for oppgavene på jobben. Han snakker med læreren om prøven. Han snakker med læreren om prøven.
Vi diskuterer hva vi skal gjøre i helgen. Vi diskuterer hva vi skal gjøre i helgen. Hun kjøper en gave til barnet sitt. Hun kjøper en gave til barnet sitt. Jeg må hente barna etter skolen. Jeg må hente barna etter skolen. Han liker å lese bøker på biblioteket. Han liker å lese bøker på biblioteket. Vi må finne en løsning på problemet. Vi må finne en løsning på problemet. Hun lærer å lage tradisjonell norsk mat. Hun lærer å lage tradisjonell norsk mat. Jeg skal møte en venn i sentrum. Jeg skal møte en venn i sentrum. Han prøver å lære nye norske ord. Han prøver å lære nye norske ord. Vi må forberede oss til norskprøven. Vi må forberede oss til norskprøven. Hun skriver en melding til venninnen sin. Hun skriver en melding til venninnen sin. Jeg liker å høre på norsk musikk. Jeg liker å høre på norsk musikk. Han går tur selv om det regner. Han går tur selv om det regner. Jeg liker å gå turer i fjellet. Jeg liker å gå turer i fjellet. Hun leser en bok som er interessant. Hun leser en bok som er interessant. Vi må vaske huset før gjestene kommer. Vi må vaske huset før gjestene kommer. Han skriver en tekst om familien sin. Han skriver en tekst om familien sin. Jeg lager middag mens barna leker. Jeg lager middag mens barna leker. Hun trener fordi hun vil være sunn. Hun trener fordi hun vil være sunn. Vi besøker slektningene våre i helgen. Vi besøker slektningene våre i helgen. Han ser på fotballkamp sammen med venner. Han ser på fotballkamp sammen med venner. Jeg liker å lage mat fra hjemlandet mitt. Jeg liker å lage mat fra hjemlandet mitt. Hun øver på norsk fordi hun vil bestå prøven. Hun øver på norsk fordi hun vil bestå prøven. Vi snakker sammen om planene for helgen. Vi snakker sammen om planene for helgen. Han kjøper en ny jakke på butikken. Han kjøper en ny jakke på butikken. Jeg må huske å ta med matpakke. Jeg må huske å ta med matpakke. Hun skriver en e-post til læreren sin. Hun skriver en e-post til læreren sin. Vi planlegger en ferie til sommeren. Vi planlegger en ferie til sommeren. Han besøker besteforeldrene sine på landet. Han besøker besteforeldrene sine på landet. Jeg lærer nye ord når jeg leser avisen. Jeg lærer nye ord når jeg leser avisen. Hun liker å se filmer med familien. Hun liker å se filmer med familien. Vi diskuterer ofte politikk på norsk.
Vi diskuterer ofte politikk på norsk. Han venter på bussen i kaldt vær. Han venter på bussen i kaldt vær. Jeg hjelper barna med leksene. Jeg hjelper barna med leksene. Hun vil søke jobb på sykehjemmet. Hun vil søke jobb på sykehjemmet. Vi må spare penger til jul. Vi må spare penger til jul. Han betaler regningene på nettet. Han betaler regningene på nettet. Jeg liker å handle klær på salg. Jeg liker å handle klær på salg. Hun synger i et kor på fritiden. Hun synger i et kor på fritiden. Vi tar toget til byen hver dag. Vi tar toget til byen hver dag. Han liker å lage pizza med barna. Han liker å lage pizza med barna. Jeg skriver en melding til en venn. Jeg skriver en melding til en venn. Hun baker boller når hun har fri. Hun baker boller når hun har fri. Vi rydder i hagen om våren. Vi rydder i hagen om våren. Han må gå til legen i morgen. Han må gå til legen i morgen. Jeg liker å snakke norsk med kollegaer. Jeg liker å snakke norsk med kollegaer. Hun trener yoga 2 ganger i uka. Hun trener yoga 2 ganger i uka. Vi ser på TV-serier hver kveld. Vi ser på TV-serier hver kveld. Han liker å reise til forskjellige land. Han liker å reise til forskjellige land. Jeg vasker klær når jeg har tid. Jeg vasker klær når jeg har tid. Hun handler frukt og grønnsaker på markedet. Hun handler frukt og grønnsaker på markedet. Vi går tur selv om det regner. Vi går tur selv om det regner. Han liker å kjøre bil på lange turer. Han liker å kjøre bil på lange turer. Jeg må kjøpe nye sko i morgen. Jeg må kjøpe nye sko i morgen. Hun jobber på kontor fra mandag til fredag. Hun jobber på kontor fra mandag til fredag. Vi besøker venner som bor i en annen by. Vi besøker venner som bor i en annen by. Han øver på å uttale vanskelige ord. Han øver på å uttale vanskelige ord. Jeg liker å lese bøker om kultur. Jeg liker å lese bøker om kultur. Hun skriver dagbok for å trene på norsk. Hun skriver dagbok for å trene på norsk. Vi må kjøpe gaver til bursdagen. Vi må kjøpe gaver til bursdagen. Han ser på nyheter for å følge med. Han ser på nyheter for å følge med. Jeg liker å diskutere med vennene mine. Jeg liker å diskutere med vennene mine. Hun lager mat fordi hun får besøk. Hun lager mat fordi hun får besøk.
Jeg liker å lære nye språk. Jeg liker å lære nye språk. Hun besøker ofte museer og gallerier. Hun besøker ofte museer og gallerier. Vi planlegger å kjøpe et nytt hus. Vi planlegger å kjøpe et nytt hus. Han leser en artikkel om klimaendringer. Han leser en artikkel om klimaendringer. Jeg prøver å spise sunnere mat. Jeg prøver å spise sunnere mat. Hun liker å reise med fly om sommeren. Hun liker å reise med fly om sommeren. Vi trener sammen for å holde oss i form. Vi trener sammen for å holde oss i form. Han besøker tannlegen en gang i året. Han besøker tannlegen en gang i året. Jeg må stå opp tidlig hver dag. Jeg må stå opp tidlig hver dag. Hun tar med barna til lekeplassen. Hun tar med barna til lekeplassen. Vi diskuterer hvordan vi kan spare penger. Vi diskuterer hvordan vi kan spare penger. Han hjelper sønnen sin med leksene. Han hjelper sønnen sin med leksene. Jeg går på kino når jeg har fri. Jeg går på kino når jeg har fri. Hun handler klær på nettet. Hun handler klær på nettet. Vi maler soverommet med nye farger. Vi maler soverommet med nye farger. Han tar ansvar for prosjektet på jobben. Han tar ansvar for prosjektet på jobben. Jeg ringer legen for å bestille time. Jeg ringer legen for å bestille time. Hun besøker en venn som bor alene. Hun besøker en venn som bor alene. Vi lager middag sammen hele familien. Vi lager middag sammen hele familien. Han venter på svaret fra Nav. Han venter på svaret fra Nav. Jeg lærer mye når jeg snakker norsk. Jeg lærer mye når jeg snakker norsk. Hun liker å se på dokumentarer. Hun liker å se på dokumentarer. Vi hører på radio mens vi spiser frokost. Vi hører på radio mens vi spiser frokost. Han lager en plan for neste uke. Han lager en plan for neste uke. Hun hjelper naboen med å bære varer. Hun hjelper naboen med å bære varer. Vi tar ferie i juli hvert år. Vi tar ferie i juli hvert år. Han lager kaffe når gjestene kommer. Han lager kaffe når gjestene kommer. Jeg besøker ofte biblioteket i byen. Jeg besøker ofte biblioteket i byen. Hun spiser middag sammen med familien. Hun spiser middag sammen med familien. Vi må søke om nytt pass. Vi må søke om nytt pass. Han trener på å sykle fortere. Han trener på å sykle fortere.
Jeg vil søke på en ny jobb. Jeg vil søke på en ny jobb. Hun ringer søsteren sin hver dag. Hun ringer søsteren sin hver dag. Vi snakker med læreren etter timen. Vi snakker med læreren etter timen. Han liker å lese bøker om historie. Han liker å lese bøker om historie. Jeg ser ofte på norske filmer. Jeg ser ofte på norske filmer. Hun kjøper mat på butikken etter jobb. Hun kjøper mat på butikken etter jobb. Vi besøker slektninger i en annen by. Vi besøker slektninger i en annen by. Han prøver å forklare hvordan det fungerer. Han prøver å forklare hvordan det fungerer. Hun lager frokost før hun drar på jobb. Hun lager frokost før hun drar på jobb. Vi diskuterer hvilke klær vi skal kjøpe. Vi diskuterer hvilke klær vi skal kjøpe. Han spiser fisk fordi det er sunt. Han spiser fisk fordi det er sunt. Jeg lærer å skrive bedre på norsk. Jeg lærer å skrive bedre på norsk. Hun vil ta førerkort til sommeren. Hun vil ta førerkort til sommeren. Vi må levere oppgaven til skolen i morgen. Vi må levere oppgaven til skolen i morgen. Han jobber mye for å tjene penger. Han jobber mye for å tjene penger. Jeg liker å høre på norsk radio. Jeg liker å høre på norsk radio. Hun trener fordi hun vil bli sterkere. Hun trener fordi hun vil bli sterkere. Jeg liker å dra på handletur i byen. Jeg liker å dra på handletur i byen. Hun skriver en tekstmelding til sjefen sin. Hun skriver en tekstmelding til sjefen sin. Vi besøker ofte familie som bor i utlandet. Vi besøker ofte familie som bor i utlandet. Han liker å høre på musikk når han jobber. Han liker å høre på musikk når han jobber. Jeg må øve mer på norsk grammatikk. Jeg må øve mer på norsk grammatikk. Hun ser på nyheter for å følge med i verden. Hun ser på nyheter for å følge med i verden. Vi planlegger en tur til stranden i sommer. Vi planlegger en tur til stranden i sommer. Han spiser middag på restaurant en gang i uka. Jeg snakker norsk med vennene mine hver dag. Hun liker å lage kaker når hun har fri. Hun liker å lage kaker når hun har fri. Han trener på treningssenter 3 ganger i uka. Han trener på treningssenter 3 ganger i uka. Jeg går til butikken for å kjøpe melk. Jeg går til butikken for å kjøpe melk. Hun lager lunsjpakker til barna hver morgen. Hun lager lunsjpakker til barna hver morgen. Vi diskuterer hva vi skal spise til middag. Vi diskuterer hva vi skal spise til middag.
Han venter på svar fra arbeidsgiveren sin. Han venter på svar fra arbeidsgiveren sin. Jeg prøver å forstå mer av norsk kultur. Jeg prøver å forstå mer av norsk kultur. Hun liker å lese magasiner om mote. Hun liker å lese magasiner om mote. Vi ser på film sammen med barna på kvelden. Vi ser på film sammen med barna på kvelden. Jeg må bestille billett til toget i morgen. Jeg må bestille billett til toget i morgen. Hun besøker en venn som bor i nabolaget. Hun besøker en venn som bor i nabolaget. Vi lager planer for sommerferien. Vi lager planer for sommerferien. Han ringer til Nav for å få informasjon. Han ringer til Nav for å få informasjon. Jeg må levere papirene før fristen går ut. Jeg må levere papirene før fristen går ut. Hun hjelper datteren sin med leksene. Hun hjelper datteren sin med leksene. Vi må vaske klær før vi drar på ferie. Vi må vaske klær før vi drar på ferie. Han kjøper nye møbler til stua. Han kjøper nye møbler til stua. Jeg leser en bok som handler om Norge. Jeg leser en bok som handler om Norge. Hun vil jobbe som sykepleier i fremtiden. Hun vil jobbe som sykepleier i fremtiden. Vi besøker venner som bor i et hus på landet. Vi besøker venner som bor i et hus på landet. Han liker å høre på norsk radio i bilen. Han liker å høre på norsk radio i bilen. Jeg skriver ned viktige ord fra timen. Jeg skriver ned viktige ord fra timen. Hun ser på TV-serier for å lære norsk. Hun ser på TV-serier for å lære norsk. Vi spiser middag sammen hver kveld. Vi spiser middag sammen hver kveld. Han planlegger en bursdagsfest for sønnen sin. Han planlegger en bursdagsfest for sønnen sin. Jeg må stå opp tidlig for å rekke bussen. Jeg må stå opp tidlig for å rekke bussen. Hun ringer moren sin for å spørre om råd. Hun ringer moren sin for å spørre om råd. Vi går tur i skogen når det er fint vær. Vi går tur i skogen når det er fint vær. Han trener fordi han vil gå ned i vekt. Han trener fordi han vil gå ned i vekt. Jeg liker å lære nye norske uttrykk. Jeg liker å lære nye norske uttrykk. Hun øver på å skrive lengre tekster. Hun øver på å skrive lengre tekster. Vi besøker ofte venner som bor i nærheten. Vi besøker ofte venner som bor i nærheten. Han venter på at posten skal komme. Han venter på at posten skal komme. Hun leser bøker for å slappe av. Hun leser bøker for å slappe av. Vi rydder i huset før vi får gjester.
Vi rydder i huset før vi får gjester. Han spiser frokost før han går på jobb. Han spiser frokost før han går på jobb. Jeg må levere en søknad til skolen. Jeg må levere en søknad til skolen. Hun lærer å lage norsk tradisjonsmat. Hun lærer å lage norsk tradisjonsmat. Jeg må hente barna i barnehagen. Jeg må hente barna i barnehagen. Hun skriver et brev til venninnen sin. Hun skriver et brev til venninnen sin. Vi besøker foreldrene våre i helgen. Vi besøker foreldrene våre i helgen. Han ser på fotballkamp på TV. Han ser på fotballkamp på TV. Jeg handler grønnsaker på markedet hver lørdag. Jeg handler grønnsaker på markedet hver lørdag. Hun ringer legen for å bestille 9 time. Hun ringer legen for å bestille 9 time. Vi spiser frokost sammen hver morgen. Vi spiser frokost sammen hver morgen. Jeg liker å høre på podcast mens jeg trener. Jeg liker å høre på podcast mens jeg trener. Hun skriver en tekstmelding til venninnen sin. Hun skriver en tekstmelding til venninnen sin. Vi planlegger å reise til Syden i sommerferien. Vi planlegger å reise til Syden i sommerferien. Han jobber ekstra for å tjene mer penger. Han jobber ekstra for å tjene mer penger. Jeg må lese gjennom boka før prøven. Jeg må lese gjennom boka før prøven. Hun liker å se på teater. Hun liker å se på teater. Vi besøker en venn som bor på landet. Vi besøker en venn som bor på landet. Han trener styrke 3 ganger i uka. Han trener styrke 3 ganger i uka. Jeg må vaske gulvet før gjestene kommer. Jeg må vaske gulvet før gjestene kommer. Hun lærer å kjøre bil hos en kjøreskole. Hun lærer å kjøre bil hos en kjøreskole. Vi snakker sammen om politikk på norsk. Vi snakker sammen om politikk på norsk. Han venter på bussen som er forsinket. Han venter på bussen som er forsinket. Jeg ser på en serie som er spennende. Jeg ser på en serie som er spennende. Hun hjelper sønnen sin med skolearbeid. Hun hjelper sønnen sin med skolearbeid. Vi rydder i hagen når det er sol. Vi rydder i hagen når det er sol. Han liker å spille gitar på fritiden. Han liker å spille gitar på fritiden. Jeg skriver notater fra møtet på jobben. Jeg skriver notater fra møtet på jobben. Hun kjøper nye sko på kjøpesenteret. Hun kjøper nye sko på kjøpesenteret. Vi besøker biblioteket for å låne bøker. Vi besøker biblioteket for å låne bøker.
Han liker å lage middag til familien. Han liker å lage middag til familien. Jeg må betale regninger i nettbanken. Jeg må betale regninger i nettbanken. Hun trener fordi hun vil bli sterkere. Hun trener fordi hun vil bli sterkere. Vi reiser til fjellet når vi har fri. Vi reiser til fjellet når vi har fri. Han liker å se på gamle filmer. Han liker å se på gamle filmer. Jeg snakker norsk selv om det er vanskelig. Jeg snakker norsk selv om det er vanskelig. Hun leser magasiner for å lære nye ord. Hun leser magasiner for å lære nye ord. Vi planlegger å kjøpe en ny bil. Vi planlegger å kjøpe en ny bil. Han vasker klær i kjelleren hver søndag. Han vasker klær i kjelleren hver søndag. Jeg må huske å ta med paraply. Jeg må huske å ta med paraply. Hun ser på nyheter hver kveld. Hun ser på nyheter hver kveld. Vi lager kake fordi vi får besøk. Vi lager kake fordi vi får besøk. Han besøker ofte venner i nabolaget. Han besøker ofte venner i nabolaget. Jeg liker å høre på klassisk musikk. Jeg liker å høre på klassisk musikk. Hun jobber på sykehuset som sykepleier. Hun jobber på sykehuset som sykepleier. Vi må forberede oss til norskprøven. Vi må forberede oss til norskprøven. Han ringer foreldrene sine hver helg. Han ringer foreldrene sine hver helg. Jeg skriver en melding til læreren min. Jeg skriver en melding til læreren min. Hun handler mat etter jobb hver dag. Hun handler mat etter jobb hver dag. Vi diskuterer hvordan vi kan spare mer. Vi diskuterer hvordan vi kan spare mer. Han liker å gå på tur i skogen. Han liker å gå på tur i skogen. Jeg besøker naboen for å drikke kaffe. Jeg besøker naboen for å drikke kaffe. Hun lærer nye ord ved å lese bøker. Hun lærer nye ord ved å lese bøker.